Anvendt statistikk. Vi skal nå fortsette på kapittel 3, og vi skal se på varians og standardavvik. Denne videoen dreier seg om spredning, og de to størrelsene vi skal se på i denne videoen, det er varians og standardavvik. Disse to størrelsene, varians og standardavvik, de er veldig tett forbundet, og vi skal se på detaljene i denne videoen her. Så la oss se på følgende sannsynlighetsfordeling, f av x, som har da en tyngdepunkt my i det punktet her nå, og det tyngdepunktet my, det er bare et symbol for e av x, som veldig ofte brukes i statistikk, nemlig greske symbolen my, sånn som dette uttales, det er da tyngdepunktet. Det vi skal prøve å se på her, det er forventet avstand fra dette tyngdepunktet, altså et mål på spredning her. Så la oss kalle den avstanden der for d foreløpig. Hvis vi ser på en annen sannsynlighetsfordeling, som har da samme tyngdepunktet, my lik e av x, men som vi ser, den har en større spredning. Så vi ser da at en sannsynlighetsfordeling, den har ikke bare tyngdepunkt, men der har også en spredning, eller en bredde, altså hvor mye det er skvist utover i x-retning. Og det er denne størrelsen her, David, den bredden her, den spredningen her, vi skal prøve å se på i denne videoen her. Vi ser at disse fordelingene har samme forventningsverdi, men de har ulik spredning, David. Og vi skal prøve da å tolke den størrelsen, David. Det er da forventet avstand fra forventningsverdi. Eller vi kan si på det som forventet avvik fra forventningsverdien. Eller vi kan se på det som spredning rundt forventningsverdien. Eller vi kan også se på det som usikkerheten rundt forventningsverdien. Og det er dette som gjør at stokastiske variabler skiller seg ut fra vanlige variabler og andre variabler som vi er vant til fra matematikken, nemlig at stokastiske variabler er utstyrt med en verdi og en vekt. Altså at en viss sannsynlighet for at en verdi inntreffer for en statistisk stokastisk variabel. Det betyr at det er en del usikkerhet inne i bildet. Det er usikkerhet om den stokastiske variabelen x får da den ene verdien eller den andre verdien. Og vi er nå interessert i å finne ut hvor stor usikkerhet det er forbundet med denne, hvor stor usikkerheten er, om det er en stor usikkerhet i x eller en liten usikkerhet i x. Og vi ser det, den visualiseringen vi ser her nå, er at her har vi en mindre usikkerhet enn vi har her nå. Altså den her har størst usikkerhet enn på høyre siden her nå. Og det er, vi skal nå i denne videoen her finne et mål, prøve å konstruere oss et mål for denne spredningen her nå. Så la oss se på et eksempel der vi ser på avstand fra forventning. Og vi skal nå konstruere oss en størrelse der vi først prøver oss litt frem, tre ganger før vi får en størrelse som vi ser er hensiktsmessig for å måle denne spredningen. Så vi prøver oss tre ganger før vi kommer i mål med vår konstruksjon av størrelsen som da skal munne ut i det vi kaller varians. La oss se på en veldig enkel sannsynlighetsfordeling, f av x, sånn som dette, punktsannsynlighet, der vi har verdiene 1, 2 og 4 med følgende sannsynlighetsfordeling. La oss regne ut forventninger. Det er det vi kaller my, som er e av x, og gjør det på vanlig måte, og da får vi svaret 2,4. Det er ikke en del, det er ikke den viktige delen av oppgaven her, så vi hopper over detaljene der, men det er rett frem å regne ut forventningsverdien til denne punktsannsynlighetsfordelingen. Og vi kan visualisere det, at vi har da verdien x lik 1 har vekta 0,2, verdien 2 har vekta 0,5, og verdien 4 har vekta 0,3. Det har da også et tyngdepunkt som er på dette punktet, dette stedet her, som er da lik 2,4. Og vi skal nå prøve å finne et mål for spredninga rundt dette tyngdepunktet. Så la oss gjøre første forsøk og første tilnærmelse. Og vi skal prøve flere ganger helt til vi er fornøyd med å konstruere en størrelse som gir et mål på dette her.
La oss prøve med det første intuitive å regne ut forventningsverdien til differansen. Kanskje differansen D er et mål på det her. Der vi tar de forskjellige verdiene minus forventningsverdien. For my er jo det samme som e av x, som i vårt tilfelle er 2,4. Så da er D-en forskjellen mellom de forskjellige verdiene til x og tyngdepunktet forventningsverdien e av x, lik 2,4. Og da skal vi spørre spørsmålet, er denne størrelsen et godt egnet til å måle spredninga rundt forventningsverdien my? Så det er to ting vi skal gjøre. Vi skal først regne den ut, og deretter konkludere om dette her er et godt eller dårlig mål på det vi ønsker å konstruere et mål for, nemlig spredninga rundt tyngdepunktet. Så la oss starte da med å bare skrive opp igjen verdiene for x her som 1, 2 og 4, og har tyngdepunktet 2,4 som sagt. Og da er differansen her nå minus 1,4, minus 0,4 og 1,6. Og når vi skal regne ut da forventningsverdien til denne differansen, så setter vi inn da for differansen inn her. Og så kan vi også da bruke definisjonen av forventning og skrive den ut i det diskrete tilfellet. Da får vi verdi ganger vekt. Og vi ser at verdien på differansen det er gitt her nå. Og i tillegg så ser vi at denne forventningsverdien er da gitt ved denne tabellen her som vi da trenger. Da får vi at differansen, den første differansen, er da minus 1,4 som står der. Og sannsynligheten for at det skjer, eller vekta om du vil, er 0,2. Den neste er minus 0,4, som er her. Hva er vekta for at det skjer, altså vekta for at x-en lik 2? Jo, det er da 0,5, som vi har her. Og så har vi da til slutt så har vi differansen 1,6 her nå. Og hva er sannsynligheten for at det skjer? Jo, det er samme som sannsynligheten for at x lik 4, som er da lik 0,3. Og da kan vi regne ut denne med kalkulator og får akkurat 0. Men det er jo egentlig som forventa, for det at vi ser da at når E-en virker på den der, så får vi jo bare forventningsverdien. Så da er jo forventningsverdien av differansen, det er jo akkurat lik null. Og da er det ikke et godt mål. For vi ønsker jo å finne et mål for spredninga, og vi vet jo at spredninga er et eller annet, i hvert fall ikke null. Så det her er en første tilnærmelse, men vi ser når vi regner på det, at dette er ikke hensiktsmessig mål for spredninga. For det at vi ser jo fra forrige figur at det overhodet ikke var null, den spredninga her nå, så den var ikke en god kandidat. Så da må vi modifisere kandidaten. En liten kommentar før vi går videre til forsøk nummer to, er at vi kunne sett det her egentlig direkte også, nemlig at ved å bruke regnereglene, fordi at e av d er jo lik denne, og da lar vi forventninga bare virke på e av x-en her nå. Og når den gjør det, så ser vi at e-en virker på den, så får vi e av x. E-en virker på den der, så får vi da e av my. Men e av x, det er jo det samme som my, bare det vi kalte det. Og forventninga av en konstant er fortsatt konstant, for my er jo 2,4, så da blir også den my. Så da blir det my minus my, som er lik null. Så vi kunne ha sagt dette her uten å bruke denne utskrivinga. Vi kunne sagt det også bare ved å bruke regneregler. Men konklusjonen blir den samme, nemlig at dette her er ikke en, altså den her er ikke en et egnet mål for spredninga, fordi at forventningsverdien blir lik null. Ikke egnet størrelse for å måle spredningen D, da, som vi kalte det på forrige figur. Så da prøver vi med en litt modifisert versjon av denne. Så da er vi på oppgave B. Regn ut forventningsverdien av absoluttverdien av differansen. Så da tar vi bare absoluttverdien her. Altså det betyr at vi skal da ta bare tallverdien. Hvis det er noe som blir negativt, så lar vi det bli positivt. Det er det som er absoluttverdien. Og spør, er denne størrelsen godt egnet for å måle spredninga mye? Kanskje det er en bedre kandidat i hvert fall. La oss se. Da
regner vi ut I av det sånn som før. Vi har da satt den der da, e av forventningsverdien inn, og da måler vi igjen da, e av det, sånn som dette her, verdi, gange, og det her da vekta. Og da får vi, som før, der vi hadde den tabellen minus 1,4, så det nå pluss 1,4, der nå. Og så det der det var minus 0,4, der nå, da skal vi ha pluss, og her skal det være 1,5, en liten trykkfeil. Og der det da 1,6, der det 1,6. Og når vi regner ut det der, da får vi 1,6 der, da får vi da 0,96. Så, hvis vi da spør spørsmålet, dette her en god størrelse for å måle spredning av my? Jo, vi kan illustrere dette her med å ta absoluttverdien, med å se på hvis vi har et punkt I planen her, og et punkt I planen der, og skal regne ut avstand. Og da kan vi, det vi nå har regnet ut, det avstanden derifra og dit, og lagt dem sammen. Og da kan vi spørre spørsmålet, det en godt avstandsmål mellom punkt 1 og punkt 2? Fordi at den størrelsen her, med absoluttverdi, det det vi har gjort da. Nå prøver vi å visualisere hva vi har gjort med den størrelsen her nå. Og da ser vi at, ok, avstanden mellom de to punktene der da denne pluss denne. Og da ser vi at, ja, vi får I hvert fall ikke null, vi får I hvert fall et avstandsmål, men det fortsatt ikke helt fornøyd med avstandsmålet, fordi at avstanden mellom disse to her jo denne, som vi vet. Men vi har gått noen annen vei, den pluss den, så vi ikke helt fornøyd. Det ble en forbedring, men vi ikke helt fornøyd med at denne størrelsen her et mål på spredningen vår. Det ikke et helt godt mål, så la oss prøve en tredje gang. Beregn forventningsverdien for den, det I andre her nå, x minus mye andre, og hva måler egentlig dette tallet? La oss se på det. Da ser vi igjen at vi har x og my, her nå som vi må ha fra før, og så det I andre blir jo da, har vi da regnet ut her nå. Så da må vi regne ut forventningsverdien av den nye størrelsen vår, som vi da prøver å konstruere en størrelse og se om den gjør jobben, det I andre. Ja, men da setter vi inn da for x minus my andre her, og kvadrere inne her nå. Og da ser vi at når det blir et argument der I andre, så det altså tilhørende argument der som skal være I andre. Så nå bruker vi en av de læresetningene som vi har lært om I tidligere videoer, som sier at når vi har en funksjon her, så det den samme funksjonen vi setter inn her nå, og vekta den samme som den alltid har vært. Da setter vi inn tallene 1,94, altså vekta som vi hadde, 0,16, altså vekta som vi hadde, verdi gange vekt, og så 2,54, altså vekta. Regn ut det der, og får tallet 1,24. Men det tallet her, det har da en litt annen tolkning. For at hvis vi nå bare tenker på følgende ting. La oss si da at hvis vi ser på enheten til det, da har jeg sånn hakeparantes rundt, og sier da at enheten til det en avstand, og kan da for eksempel være I meter. Det betyr at hvis vi da, som I vårt tilfelle, ser på det I andre, sånn som dette her, så jo det meter I andre. Men det jo det samme som et areal, så det her et areal, og meter da en avstand. Så vi har sett på forventninger til det I andre, så vi har regnet ut et areal, kan vi si. Men det jo ikke noe godt mål på en avstand. Ja, det I hvert fall vanskelig å gjøre en direkte tolkning av et areal, og konvertere det over til en avstand. Så vi har kommet et steg lenger, men vi har fortsatt noen problemer med tolkningen av det I andre. Så den vanskelig å tolke. Så hvordan løser vi dette problemet her? Jo, la oss se litt på det. Regn ut kvadratroten av forventningsverdien av avviket I andre. Det vil si regn ut sigma, som da kvadratroten av den størrelsen vi hadde. Så la oss bare gjøre det og se hva som skjer. Løsning altså, vi hadde fra oppgave D at det her var som et areal. Kan vi si hvis vi ser på
distance, det som en avstand da, som en avstand, som en lengde, for eksempel i meter. Og da regner vi ut sigma, som den her kalles. Det er en sigma, det er et gresk symbol, og det brukes veldig mye i forbindelse med det vi nå holder på med, et mål på spredning. Og det er per definisjon, så er det kvadratrota av forventninger i andre. Og når vi gjør det, så setter vi inn da bare her, kvadratrota av, vi setter inn den der inn hit nå, og regner ut kvadratrota, og da får vi 1,11. Men nå er vi i hvert fall dimensjonen riktig. Det betyr at hvis vi nå regner ut hva slags enhet sigmaen har, så sier vi at jo, det er det samme som kvadratrota av enheten til, kanskje så, skal jeg skrive det her, kvadratrota av, er av det i andre sånn som dette her. Men denne her fant vi ut var enheten av denne her fant vi ut var sånn som dette med hakkeparenteser, fant vi ut var areal, altså meter i andre, så det er meter i andre, og så skal vi da ta kvadratrota av dette her. Og ta kvadratrota av noe i andre, det er jo det samme som meter i andre, opphøyd i en halv, for kvadratrota er opphøyd i en halv, så da går den mot den, og vi står igjen med meter. Og meter, det er jo da lik en avstand. Så vi har nå greid å ta den størrelsen her, e av det, som er et areal, som er et areal som sier faktisk noe om spredninga, da. Men det er så valgt med å tolke en avstand som et areal. Så hva gjorde vi? Jo, vi tar kvadratrota, og da blir den lettere å tolke, for da har den i hvert fall den riktige enheten, den har den riktige dimensjonen, for at en avstand da, er da i meter eller en lengde. Så la oss prøve å visualisere dette her, og si det at størrelsen sigma kalles standardavviket til x, og er den størrelsen vi bruker for å beskrive spredninga rundt forventningsverdien. Så det her er faktisk den vi bruker, sigma, som er da e av differansen i andre. Og her er visualiseringen. Hvis vi har et punkt her og et punkt her, og vi vet jo det, vi kan jo Pythagoras og kjenne avstanden mellom to punkt, så ser vi at jo, det er jo kvadratrota av summen av kvadratet av katetene. Og da skjønner vi hvorfor den kvadratrota kommer til bildet her nå, for at hvis vi bare ser på x1 minus x2 i andre, pluss x, nei, y da, blir det her, y1 minus y2 i andre, og så ser vi på dimensjonen til denne her, så er jo det meter i andre, fordi at det er den andre her nå. Så det er på en måte et areal. Men det er da vanskelig å tolke, men vi tar da kvadratrota av hele greia. Ja, man tar kvadratrota av den, og da står vi an med meter. Og det er, det er et avstandsmål, og det er det vi er på jakt etter, et avstandsmål. Et avstandsmål som skal da måle avstanden, et mål på spredninga til sannsynlighetsfordelinga, ut ifra tyngdepunktet. Og da må vi ha det i en lengde, da, kan du si, her nå, i dette tilfellet som vi illustrerte med, meter. Og da skjønner vi hvor motivasjonen for den kvadratrota der kommer fra, bare ved å se på Pythagoras' læresetning for avstand mellom to punkt. Så da har vi standardavviket. Det er altså, sigma er da kvadratrota av denne, og da får vi 1,1. Og da har vi det målet og det tallet som vi er på jakt etter til syvende og sist, for det eksempelet vi ser på. Så selv om variansen er vanskelig å tolke, og det her er da som er variansen i vårt tilfelle, variansen, det som står inni kvadratrota, er vanskelig å tolke, for at det hadde et arealenhet, så ser vi at sigma er lettere å tolke, for det har i hvert fall det rette dimensjonen, det har det rette enheten. Vi kan se på det som en avstand, og da kan tenke på det i form av for eksempel meter. Så den, for å se på spredninga til denne sannsynlighetstettheten her nå, som er, da er det hensiktsmessig altså å bruke den ene størrelsen som vi nå har konstruert.
Og da ser vi at vi har et tyngdepunkt her, som 2,4. Det jo bare lik i av x. Og så har vi nå funnet ut at fra det tyngdepunktet her, så har vi da en avstand sigma 1,1, som avstanden da begge veier, både 1,1 til venstre og 1,1 til høyre. Og den sigmaen her, som altså den størrelsen her, som vi nå har konstruert, den da et mål på hvor brei og hvor mye spredning det blant disse verdiene her i sannsynlighetsfordelingen. Så basert på dette her, så kan vi nå definere oss det vi kaller en varians. Det nå motivert utifra den prøve- og feilmetoden vi har gjort. Vi har gjort det tre forskjellige steg, og der det tredje og siste steget, så fant vi en størrelse som kan brukes til formålet vårt. Og da definerer vi oss. Vi har ikke bevist det nå, men vi har gjort en motivasjon for hvorfor varians defineres som det gjør. Så med varians til en stokastisk størrelse, mener vi. Skriver vi bare av x, det da forventningsverdien til differansen mellom x og forventningsverdien til x i andre. Og da ser vi at vi må i samme renne også definere oss standardavvik, for den her vanskelig å tolke. Da må vi ha en annen størrelse, og du ser at har vi det ene, så har vi det andre her, nemlig standardavvik. Og da tar vi bare og tar kvadratrota av den, og det standardavviket. Så det her gjeld generelt, eller det bare en definisjon da, så har vi variansen, så har vi også standardavviket med en gang bare til kvadratrota. Så har vi regnet ut den der, så har vi standardavviket bare til kvadratrota, det var bare en operasjon, så vi i mål. Som sagt, variansen her, som forventningen av differansen mellom x og y, det da en forventet avstand, mens det da på en måte feil enhet. Det sier noe om spredninger, men det feil enhet, så den da vanskelig å tolke. Men siden den i andre her, så den aldri negativ. Den kan være null, men den kan aldri være negativ. Men hvis den null, null kan den være. Han er aldri negativ, men null kan den være. Det betyr at da det ingen spredning, det ingen usikkerhet, det ingen bredde. Det betyr at da x deterministisk. Det betyr at x bare en konstant. Den har ingen spredning da. Da har x-en stokastiske variabel for bare en verdi med 100% sikkerhet. Og det betyr at da det bare en konstant. Så da det bare en konstant, for da det her ingen spredning. Spredning, det ingen usikkerhet. Ingen usikkerhet i verdien på x. I verdien på x. Og når det ingen usikkerhet og ingen spredning på verdien på x, ja, da det bare en konstant c. Så vi har altså definisjonen at variansen en forventningsverdi av differansen i andre. Og i det diskrete tilfellet så skriver vi det her ut på denne måten. Og i det kontinuerlige tilfellet så blir da den summen her et integral. Legg merke til følgende ting. Den her på en måte en definisjon som gjelder generelt eller alltid. Men det mener jeg at det bare en generell formelle definisjon, helt uavhengig om vi ser på det diskret eller kontinuerlige tilfellet. Men hvis vi ser på det diskret tilfellet, da ser vi at vi har jo en definisjon da av forventning for varians i en forventningsverdi. Det en forventningsverdi av differansen kvadrat. Men da vet vi fra teorien vår om forventning at når vi har en funksjon inn her, så det da bare denne som kommer inn her nå med en viss vekt, med en viss sannsynlighetsfordeling. Så da ser vi at det her på form av summasjon, verdi, ganger vekt, sånn som før. Og det samme her, det da et integral av verdi, ganger vekt. Og da ser vi at man begge sa to her nå kommer fra denne. Så denne her generelt og gjelder alltid. Og
Hvis vi er diskret, så skriver vi ut eksplisitt sånn som dette, og hvis det er kontinuerlig stokastisk variabel, så skriver vi ut eksplisitt på denne måten. Men det her, som sagt, er en definisjon for begge tilfellene. La oss nå visualisere litt hva vi mener med spredning. Så her ser vi at vi har et tyngdepunkt my som er lik e av x, som er lik 5. Men vi har da en viss spredning rundt den her, ikke så mye, den er litt smal kan du si, men det er litt spredning. Så går vi på en ny figur og ser at ja, den her har da my lik e av x lik 15, men det har litt større spredning. Og når den har en større spredning, så har den større varians, og dertil også større standardavvik. Og det ser vi bare ved å se på grafen, hvor mye spredt ut grafen er, og hvor bred den er i den retning her. Så ser vi på en ny graf som har enda større spredning, og igjen på atter en graf som har enda større spredning. Så du ser at vi har her liten spredning, liten anførselstegn, for liten sammenlignet med de andre her, og her har vi stor i en viss forstand spredning. Og det er altså den bredden her på figuren som bestemmer det. Så den her, første her, den er smal og høy. Og den her, den er da, kan du si, brei og kort. Fordi at du ser at den er mye kortere her nå. Og sånn må det være, siden dette her er en gyldig sannsynlighetsfordeling, fordi at vi vet at når vi summerer alle disse her, så må summen av alle disse her summeres opp til 1. Og hvis de her er veldig høy, ja da må vi ha på en måte færre av dem, slik at det summeres opp til 1 akkurat. Og da ser vi, hvis vi har en smal fordeling, så er det liten usikkerhet, lite spredning. Og hvis vi har en litt bredere fordeling, sånn som her, er det litt bredere, så har vi stor usikkerhet, og vi har da stor spredning. La oss se på et eksempel på terningkast og varians og standardavvik av den. Vi kaster da en vanlig balansert terning, og definerer oss at x er antall øyne. Det er vår stokastiske variabel, og den kan ha forskjellige verdier, og det er litt usikkerhet. Usikkerhet hva slags verdier den har, og det er derfor det er en stokastisk variabel. Så la oss da regne ut variansen til x, og bruk at forventningsverdien er mye lik 3,5, og vi kan regne ut da e av x til den her, antall øyne når vi slår en terning, og forventningsverdien da er 3,5. Det regner vi ut tidligere. Men vi får bare oppgitt den her, fordi at vi skal nå regne ut variansen. Og da regner vi ut variansen, det er jo da lik i det diskrete tilfellet vi har her, så her er det diskret. Da ser vi at x er lik, vi tar da altså x minus my i andre, og så vekta. Det blir jo da, x'en kan være lik 1, og den der er 3,5 i andre, og vekta er jo 1,5. Nei, er jo en sjettedel, for det er en sjettedel for å få et antall øyne. X'en kan i neste tilfelle være 2, og myen er da 3,5, for det er jo da forventningsverdien. Og vekta her nå, det er da også en sjettedel. Og tilsvarende gjør vi det for 3, 4, 5 og 6 øyne. Verdi ganger vekt. Så regner vi ut det her med kalkis, og får 2,91. Da har vi regnet ut variansen. Og det er et mål på spredningen, men det har på en måte feil dimensjon, men det er fortsatt et mål på spredningen vår. Så oppgave B, regn ut standardavviket. Så har vi variansen, så har vi egentlig automatisk også standardavviket, mer eller mindre, og det er veldig lite arbeid, og da ser vi at løsningen blir at det er alltid sånn at standardavviket er bare kvadratrota, og da går vi fra et areal til en avstand, så da bare setter vi inn da, svaret vi hadde fra oppgaven foran, nemlig 2,92, setter vi det inn her, og får kvadratrota av 2,92, som er 1,71. Og det er på svaret vårt. Det er det som er standardavviket, og som er lett
lettere å tolke enn variansen isolert sett. For varians for standardavviket 1,71 kan vi da sette inn i figuren og da forventningsverdien, som er da et mål på hvor bred fordelingen er. Så la oss, etter å ha gjort de eksemplene her, la oss nå ha en viktig læresetning på hvordan vi kan regne ut variansen. For variansen er per definisjon gitt ved dette uttrykket her. Altså, variansen er en forventningsverdi. Og vi kan bruke definisjonen, men vi har også en læresetning som vi kaller da variansetninga, som i en del noen sammenhenger kan være hensiktsmessig å bruke når vi skal regne ut variansen, fremfor å bare bruke definisjonen sånn som det står her oppe. Og la meg bare presentere setninga. Den sier at variansen til x er det samme som e av x i andre minus e av x i andre utenfor. Legg merke til følgende ting, og her er det viktige detaljer. Her er x-en innenfor, x i andre innenfor, altså du kvadrerer x-en før vi tar forventning, mens her er x-en utenfor, og det er veldig viktig om, det er ut, om, x, om den i andre her eksponenten er utenfor forventningen eller innenfor. Her ser vi at i definisjonen så er x-en innenfor forventningen, og hvordan kan vi da komme derifra til dit? Fordi at når vi skal gjøre et bevis av en læresetning, så må vi starte med definisjoner og andre kjente resultat, eventuelt andre læresetninger, og så må vi bevise det. Og la meg da bevise akkurat denne her, og jeg har lyst til å, bevise akkurat dette her, er flere ting. Det ene er at det er veldig kort og bra bevis, som er gjort på tre linjer, og det er veldig sunt for dere å ha gått gjennom et bevis noen ganger i livet. Punkt 2, det er at da får dere faktisk se hvorfor den setningen her er som det er, og jeg tar dere med nå behind the scenes, slik at dere ikke bare blir fortalt sånn er det, og så gjør dere mekanisk regnet ut uten å egentlig skjønne hva som foregår under panseret. Så jeg vil nå bare ta et bevis, og veldig kort sånn, det er at da starter jeg med definisjonen, og det er et godt utgangspunkt. Fordi at det har vi lov til, det er en definisjon, og der kan vi starte. Men så tar vi da og regner ut og kvadrerer den her, og når vi gjør det, så den her nå, kan du ta og kladde litt på siden, da får vi e av, vi kaller den her da bare for my, bare for å gjøre det enkelt for meg selv, kaller den for my. Så da blir det x minus my i andre, sånn som ta. Det er det samme som x minus my, gange x minus my, det lærte vi om i matta, så tar vi den gange den, er x i andre. Den gange den er minus x gange my. Så tar vi den gange den, som er da minus my gange x. Og så tar vi til slutt den gange den, som er da minus minus gjør pluss my i andre. Og da slår vi sammen disse to her, og da får vi, derfor får vi to av denne. Og dette er jo det samme, fordi at vi har bare brukt notasjon my like e av x her for forventning. Deretter så bruker vi reglene for forventning, er det at 1 skal virke på den, 1 skal virke på hele det uttrykket der, og 1 skal også virke på den her på hvert enkelt ledd. Og når vi gjør det, så får vi, den virker på den, så får vi e av x i andre, den virker på den, da virker den bare på x-en, for det at 2 og e av x er jo bare tall, og derfor får vi 2 av den. Og forventningsverdien av en forventningsverdi, det er jo bare forventningsverdien selv, for det at forventningsverdien er en konstant, og forventningsverdien av en konstant er konstanten selv. Slik at om 1 virker på den der, så er når det er utenfor her nå, så har vi allerede tatt en forventningsverdi, så da er utenfor bare i eksponenten fortsatt utenfor. Det er litt matematisk akkurat det der, men det er bare at forventningsverdien er selv en konstant. Og da ser vi at dette her, er jo da, blir jo sånn som dette her nå, da blir det e av x i andre, så det blir 2 e av x, nei, e av x sånn som det er i andre, som er den der, pluss e av x, sånn som dette, og minus 2 pluss 1 er minus 1 der nå. Og da er vi i mål, og da har vi vist den setningen her nå. Men som sagt, legg merke til at vi kvadrerer innenfor der, og utenfor der, det er avgjørende. Da summerer vi opp denne videoen her,
Nemlig at vi har sett på spredning, og vi har konstruert oss en størrelse som heter varians, som var hensiktsmessig, men den var litt vanskelig å tolke, jamfør diskusjonen med areal. Derfor så lager vi oss en ny størrelse, som er veldig tett knyttet opp mot varians, som var bare kvadratrota av variansen, og den var mye lettere å tolke, for da fikk vi i hvert fall rett enhet, rett dimensjon. Og da vet vi at variansen var definert som det her, det var hensiktsmessig å definere den, selv om den var vanskelig å tolke, så var det forventningsverdien av en differans. Så legg merke til det, en varians er faktisk en forventningsverdi. Og så definerte vi oss en ny størrelse som var bare kvadratrota av variansen, og den kalte vi sigma, og sigma kalles da standardavvik. Når vi har et diskret tilfelle, så ser det slik ut, og standardavviket er fortsatt bare å ta kvadratrota. Om vi har et kontinuerlig stokastisk variabel, så er variansen gitt ved dette et integral, og standardavviket er fortsatt bare kvadratrota av variansen, og da kvadratrota av denne variansen, og her er kvadratrota av denne variansen. Så standardavviket regnes ut på samme måte, bare å ta kvadratrota av variansen, uansett om vi har diskret eller kontinuerlig. Så den sammenhengen her, kan vi si, gjelder generelt. Så husker vi også at vi hadde det vi kaller variansetninger, og den gjelder også generelt. Uansett om vi har en diskret eller kontinuerlig stokastisk variabel, så gjelder den her uansett. Det er en sånn generell læresetning som ikke har noen forutsetninger, som gjelder uansett om vi er i diskret tilfelle eller kontinuerlig tilfelle. Så da har vi gått gjennom og konstruert oss et mål for spredninger, og et mål for spredninger som er lett å tolke, det er da standardavvik. Og igjen da, så er standardavviket her, det kan vi bruke altså denne, og regne ut standardavviket igjen da på samme måten.